var engang en hønemor med 8 gule små, som spankulerte buret rundt og lærte seg å gå. Den minste av de 8, en liten vilter fyr, han ville ut i verden og gå på eventyr. Men hønsemannen kaklet, nei, nå må du være snill, for verden den er farlig, det er lett å gå seg vill. Og kyllingen han tidde, men da det var blitt kveld, og mammaen hadde sovnet, så gikk han likevel. Han smøg seg gjennom nettingen, og vips, så var han vekk. Og natta var så bekka svart, men han var veldig kjekk. Han løp så fort han kunne igjennom mange land, men så var han uheldig og plumpa i et vann. Ved stranda lå et rødmalt hus, der listet han seg inn, og satte seg forsiktig ned og tørket vingen sin.